Hei og velkommen til dagens Eurolotto-trekning. Det er lørdag kveld, og jeg håper alle har hatt en fin helg så langt og sitter godt til rette foran skjermen. Vi skal som vanlig trekke 5 tall og 2 bokstaver. Kanskje du er den heldige vinneren av jackpoten vår, som nå ligger på litt over 25 millioner euro. Eller gjort om til norske kroner, rett i underkant av 200 millioner kroner. Og da kjører vi på med dagens trekning. Det første tallet som trekkes i dag er 8. Det var 8. Neste tall i rekken er 4. 4. Videre trekkes tallet 8. 8 på tallet. Det neste siste tallet i rekken er 3. Det var 3. Det siste tallet vi trekker i dag er 8. Det var 8. Og da skal vi trekke bokstavene. Dagens første bokstav er M. Det var M. Og da, mine damer og herrer, er vi klare for å trekke dagens andre og siste bokstav. Og det ble F. F var dagens siste bokstav. Hos oss kan du vinne 15 forskjellige gevinster, der jackpoten er toppremien på minimum 25 millioner euro. Sjekk på hjemmeside eurolotto.com for å se om du har vunnet. Har du sikret deg din Eurolotto-kupong? Gå inn på eurolotto.com. Der klikker du deg inn på registreringssiden og registrerer deg som Eurolotto-spiller. Så er du klar for å gå inn på spillesiden og klikke deg frem til din helt egen gullrekke. På eurolotto.com kan du også prøve skrapeloddene våre, hvor du kan vinne inntil 40 millioner kroner. Eller du kan se den siste trekningen dersom du gikk glipp av den på TV. Og trekningen, den går hver eneste dag, 7 dager i uka, klokken 20.27 på Viasat 4. Det var alt vi hadde for i dag. Du finner oss igjen i morgen til samme tid på samme kanal. På gjensyn og fortsatt god helg!